Sport dagens siste emne, og vi har gleden og æren av å presentere en vaskeekte olympisk og verdensmester, nemlig Leif Jensen. Og spørsmålet skal dere få god tid til å tenke på. Opp til olympiske leker 1972 stod det tre typer løft på vektløfternes internasjonale og nasjonale program. Et av disse løftene nå sløyfet, og spørsmålet lyder. Hvilket av de tre løft Leif Jensen nå viser gått ut av det internasjonale vektløftprogram? Og her ser vi da løft nummer 1. Skal hilse fra Leif og si at det bare 120 kilo, så det ikke noe å klappe for. Og her har vi kryss. Eller var det altså da kanskje to som gått ut? Og spørsmålet lyder altså, hvilket av disse tre løftene finnes ikke lenger på det internasjonale og nasjonale vektløftprogram? Og tiden løper nå. Vennligst innta plassene på gulvet. Sportsekspert Øystein Paulsen fra Stavanger strener I strakk galopp mot eneren. Ottar Rådland, vet du hva det løftet heter? Ja, hva heter det? Vi hadde det her. Oddgeir Bruaseth, vet du hva det løftet heter som gått ut? Det ikke mye sterke side. Nei. Dommeren får vel lov å si det, Anna? Ja, Leif Jensen viste oss I tur og orden press, rykk og støt. Og det press som gått ut av det internasjonale programmet, og tegnet 1.